videre. Vi skal vente litt. Vi går frem og ser på bakken. Kom. Vi er på hoppbakken, Brunåsen. Så det er vi ser på bakken. Vi ser i bakken. Vi gjør. Der er bakken. Stor hoppbakken i Brunåsen. Ja. Det er mange som hopper her. Jana, hva du har? Oi, har du tykt på det der? Oi, har du fått din? Nei. Hvor tror du du får det nå? Jana? Jana! Hallaisen, styr seg her. Jana, sitt. Jana, ikke gjør det sånn. Ser du skiløpet der nede? Ser du det sånn? Ja. Ja, oi, så fint. All right. Vi stopper.